Åh, det kunde ha varit det där. Vad gör du? Nej, det är inte det. Nej, det är inte det. Ja, ja, ja. Jag kikar och filmar här. Helvete! Ja, ja, ja. Jag kikar och filmar här. Helvete! Jag kan inte lätt. Ja, ja. Litt utmogen dag, men. Ja, ja. Litt utmogen dag, men. Ja, ja. Oi. Følg da. Jeg går ikke for mye blod. Er det da? Ja. Jeg går ikke for mye blod. Er det da? Du får lage en sånn delta-ving av meg, at det driter seg ved halvebommene, så bare kjører jeg... Jep. Det gjør han å ta seg og mikse begge tjenene, at du så ser som du får inn til noen fleiser. Ja, men gå og finne den. Gå og så prøver du å finne den. Ja, det er bra. Det gikk det. Ja! Så uvan. Så tung.